Nei, det veldig bra nå. Det deilig å se at den fortsatt fin. Den litt møkte, men... Men du jo en av dem. Du ikke redd for å gasse, du, men det klart en sånn walk som på Aurskog, liksom. Sitter den ryggbanken i oktober, eller? Eller du kvitten nå, når du har fått unna fire prøver? Nå vi kvitten, men det sitter i skuldrene, og jeg kjenner med de to årene liksom skuldrene opp i taket. Da det ikke noe særlig. Men nå slipper det, og nå synes jeg det går bra. Så nå er det plass til øreflippa mellom hodet og skuldrene? Ja, nå er det det. Så da har vi vært på tråden med Sigrid under skjermen, og så skulle vi... Tips, jeg må være mer bevisst på alt jeg gjør med å tenke over og analysere hver sving og det med å bremse kun en gang og de tingene der, da. Få det inn igjen. Så det ikke blir for mye armer og bein? Ja, rett og slett. Ja.